Ja, var det ikke det vi tenkte? Du trenger bare bli rett. We are going on that safari. See the lion from my Ferrari. Hope we do not get them malari. It's safari time. We are going on that safari. See the lion from my Ferrari. Hope we do not get them malari. It's safari time. We are going on that safari. See the lion from my Ferrari. Hope we do not get them malari. It's safari time. We are going on that safari. See the lion from my Ferrari. Mange hindringer må forseres for å nå frem til de beste løypene. Noen sider finner man da et viktig spor. Kilometer etter kilometer tilbake legges. Julen går som etter fint. Langt og lenge, lengre langt, er det omsidig tid for en rast. Og nå skal det gjøres bolfiring etter alle kunstens regler. La oss nå se hvordan vår mann i skogen kan klare seg. Perfekt. Bålet kunne ikke vært bedre. Men oi, der var dagen om, gitt. Det er på tide å vende tilbake. En tur kan ikke være evig, og nå er det på tide å vende tilbake til sin opprinnelse sted. Og det sier vi takk og farvel til våre glade vandrere. Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those action. Melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Ja, men spør deg, det ser så action ut om du bare hadde hoppet. It all keeps setting up. Det er 20 take 40, ja. I went to a trick to analyze my dreams. She said it's like a sex that's bringing me down. I went to a whore. He said my life's a bore. Choked with my wife and buzz, it's bringing her down. Sometimes I give myself the
Den er 20, take 40. Litt lenger ned, Litt lenger ned mot hånden. Ok. Ai! Hånda, Den er 20. Take 60. Ja, nå må hoppe før det går tom på batteriet. Rekk opp hendene, så står du der. Stå med hendene rett opp. Action! Hendene opp. Scene 3, take 2. Action! Anders! Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps ending up. I think I'm.